Kommunikasjon er ofte formidling av fagkunnskap, eller spesialisert kunnskap innen et bestemt fagområde. Det er ikke ofte vi tenker over hvor viktig kommunikasjon er for økonomi, politikk, velferd eller utdanning. Fagspråklig kommunikasjon og oversettelse ligger bak alt fra nyhetsformidling til lovtekster. Fra pasientinformasjon til bruksanvisninger. I dag er kommunikasjon generelt, og oversettelse spesielt, preget av rask teknologisk utvikling. Noen vil kanskje tro at tiden snart er inne, der teknologien vil erstatte mennesker, i hvert fall i noen ledd av prosessen. Selv om oversettere er flinke til å bruke teknologi og verktøy, er det også en bred enighet om at teknologi ikke vil erstatte mennesker i nærmeste fremtid. UiAs nye masterprogram, oversettelse og fagspråklig kommunikasjon, bygger på lang og solid erfaring med utdanning innen fagspråklig og interkulturell kommunikasjon. Det nye programmet driver seg et engasjert og aktivt fagmiljø med internasjonalt anerkjente forskere. Fagmiljøet huser flere pågående forskningsprosjekter, inkludert doktorgradsprosjekter. Masterstudentene vil inkluderes i dette dynamiske miljøet. Det nye masterprogrammet er det eneste av sitt slag i Norge, og tilbyr unike muligheter